Men nå, Norge må gjøre mer for å hindre opphopning av levekårsproblemer og segregering, ja, det sa Høyre i dag. Partiet går nå blant annet inn for at flyktninger ikke skal bosettes i områder med en innvandrerandel på mer enn 25%. I dag er kravet 30. Det kom frem da Høyre la frem sin integreringspolitikk i formiddag, og det betyr i praksis at det ikke kan komme flere flyktninger til ganske mange bydeler i Oslo og mange andre kommuner som Lørenskog, Ullensaker, Båtsfjord, Træna, Gamvik og Drammen. Og Mari Holm Lønset, innvandringspolitisk talsperson, hvorfor kommer dere med dette nå? Det er fordi at det er veldig mye som har gått bra med integreringen i Norge, men samtidig vet vi at det er noen store utfordringer som vi står foran. Og vi må også se på hvordan vi kan gi de flyktningene som kommer til Norge et enda bedre tilbud når de blir integrert. Og derfor så er jo en av de tiltakene vi nå ser på er jo for å gi en raskere, bedre bosetting, hvor man raskere kan få et norsk nettverk og komme seg ut i jobb, at man velger å bosette dem i områder hvor det ikke er så høy innvandrerandel som vi gjør i dag. Men hva er innvandrerandel? Er det svensker? Er det dansker? Er det ukrainere? Når vi har regnet innvandrerandel her, så er det alle som er innvandrere, så man regner også mange ulike landbrukere. Men årsaken til at man også velger å se på dem innvandrerandel, er at vi dessverre ser at det til viss grad også en viss sammenheng mellom opphopning av levekårsutfordringer, også at det er mange som for eksempel bor trangt, færre som er i egen bolig, færre som er i arbeid, og mange som har lavere inntekt. Det er ofte en større konsentrasjon av de utfordringene samtidig. Og skal vi klare å gi dem som kommer et godt tilbud, så må man vite at man også har kapasitet til å ta dem imot. Derfor så bør man ikke bosette i områder der det allerede er utfordringer. Og for de områdene som har utfordringer, så bør vi jo heller sette inn andre tiltak fremfor å også flytte flere flyktninger dit. Måtte dere ha 8 år i regjering før dere kom på denne ideen? Jeg mener at vi gjorde veldig mye bra for å bedre integreringen i Norge da vi satt i regjering. Blant annet ble det jo gjennomført en helhetlig integreringsreform. Jo, men denne tanken kom først etterpå. Nei, vi innførte jo flere krav for å få en mer treffsikker og sikker bosetting. Blant annet så stilte vi jo krav om at man ikke skulle bosette innvandrere, altså bosette flyktninger i områder med store levekårsutfordringer, og heller ikke der det var en høyere innvandrerandel enn 30%. Men en av de tingene vi også gjorde var jo å nedsette et bo- og levekårsutvalg, og de viser jo også at i 44 av 88, altså halvparten av bydelene og områdene de har sett på, så er det en innvandrerdel på 25% eller mer. Og derfor så mener jeg også at det er grunnlag nå for å ta enda mer tak, også for å sikre at vi får en enda bedre integrering av dem som kommer til Norge. Utvalg der altså. Lene Vågslid, leder i kommunal- og forvaltningskomiteen på Stortinget fra Arbeiderpartiet. Da vi snakket med deg for sending, så sa du at du vil ikke avvise Høyres forslag, men er det noe du tenker er klok politikk der vi er nå? I en normal situasjon så mener jeg ikke bør avvise slike forslag som Høyre kommer i dag. Og slik Holm Lønset sier selv, så har han jo hatt retningslinjer de siste årene som oppfordrer kommunene til å omgange og bosette i levekårsutsatte områder, er jo der andelen er større enn 30%. Men vi er ikke i en normal situasjon. I fjor, 2022, så tok vi imot 35 000 flyktninger fra Ukraina. Til neste år, nei, det året vi er i nå, så snakker vi kanskje om så mange som 40 000. Og da er jeg veldig spørrende til hvorfor Høyre kommer et slik forslag nå, som vi oppfattes veldig stivbeint fra kommunene, som jeg mener vi nå må gi backing og tillit i den veldig krevende situasjonen de skal inn i med å bosette så mange som nå kommer til å komme. Men er det ikke nettopp nå vi bør tenke det? Hvis vi skal ta imot 10 000 av flere flyktninger, at de bosettes da i kommuner og bydeler som ikke er fra før av allerede har utfordringer? Jeg mener at vi som sitter på Stortinget fra Trøndelag eller Telemark, hvis vi mener veldig sterkt om for eksempel Oslo, så bør vi ha god kontakt med politikerne i Oslo. Og jeg har vært i kontakt med flere av dem i dag, og det en gjør for eksempel i Oslo når en bosett, det er jo å se på levekår, det er å se på arbeidsledighet, fattigdom og så videre. Og jeg har tillit til at kommunene klarer nå i den ekstraordinære situasjonen vi står i å bosette på slike kriterier, samtidig som vi er helt avhengig av at alle kommunene er med. Så det jeg lurer på til Høyre, det er, skal dette gjelde på kommunenivå? Arbeiderpartiet har ikke råd til å si at Oslo, Drammen, Lørenskog skal ikke være med på den store integreringsdugnaden vi nå skal gjennom. Ja, spørsmålet jeg hadde liggende var jo nettopp det, er ikke kommunene best egnet til å vite selv hva de klarer å ta imot?
Jo, det er mange gode innspill kommunene kan gi, men det er veldig viktig at det er Stortinget som bestemmer hvor mange både flyktninger og hvordan de skal bosettes i landet. Og jeg mener at noe av det som er suksessen bak at det faktisk har gått ganske bra med integreringen i Norge, er at vi har en spredt og en styrt bosetting. Og det at vi da er tydelige på at det her er flyktninger som også skal bosettes i områder hvor de har best forutsetninger for å bli godt integrert, det mener jeg er veldig viktig. Da vi innførte et tak på 30% innvandrerdel for å bosette flyktninger, så var noe av det første Raymond Johansen gjorde, var å være svært kritisk til det. Jeg mener at det er å gjøre en bjørnetjeneste, både for de områdene som har store levekårsutfordringer, og ikke minst for de flyktningene som skal bli integrert, at man ikke tar det her på alvor. Og jeg mener også at i en situasjon hvor det kommer veldig mange, så må vi også se på hvordan vi skal løse problemene, og ikke skape det. Ja, det er nettopp det, og det er det jeg tror kanskje Høyre ikke har tenkt helt gjennom forslaget sitt med tanke på timing. For den stivebeintheten man kan oppleve det som hvis man skulle stille det som et krav. Tidligere hadde det ikke vært et krav. Det var en klar oppfordring til kommunene å bosette i områder der det ikke er levekårsutfordringer. Det er Arbeiderpartiet enig med, det er jo i Hurdalserklæringen. Men etter Putins angrep på Ukraina, så har veldig mye forandret seg. Og da mener jeg det ansvarlige nå å gjøre, det er å sørge for at kommunene, alle kommunene i Norge, klarer å bosette de krigsflyktningene som kommer, og ha god dialog med kommunene, og ikke være for stivbeint. Det er fullt mulig å bosette veldig mange flyktninger i Oslo, men det er del av Oslo hvor man kanskje ikke trenger å bosette dem. Jeg mener at det er fullt mulig å løse, og når Arbeiderpartiet snakker så høres det nesten ut som man skulle tro at det er 25% innvandrerdel i de aller fleste kommuner i Norge. Det gjelder absolutt ikke. Vi har kapasitet å ta imot. Det jeg er mer bekymret for er om regjeringen har den planlagte beredskapen for å gi alle de ukrainere som kommer neste år et tak over hodet. Men vi må også tenke på at de ukrainere som kommer, de skal få et godt integreringstilbud. Og er det noe også forskning viser, som IMDi også legger ut, så er det at de som har et norsk kontaktnett, de har større sannsynlighet for å være i arbeid. Derfor så mener jeg at vi også må legge til rette for at ukrainerne som kommer, også kommer i et område hvor de får et norsk kontakt. Men mener Høyre at vi i den situasjonen vi er i nå, har råd til å si at flere kommuner ikke skal med i bosettingsarbeidet? Jeg mener jo nettopp i et beredskapsperspektiv. Hvis vi, og det får vi håpe ikke skjer, skulle stå i en massefluktsituasjon i Europa, der det eskalerer, da mener jeg det er viktig at vi har fleksibilitet og ikke stivbeinte løsninger. La meg ville du da sagt nei, Lønse? Vågslig lage et helt skremmebilde av det forslaget. Man vil ikke komme i den situasjonen hvor vi har en så høy innvandrerandel at det er et problem. Der handler om å ta tak i de områdene hvor det er store levekårsutfordringer. Når Arbeiderpartiet nå har kommet i regjering og har satt opp sine egne bosettingskriterier, så står det ikke et ord hverken om levekårsutfordringer eller om hvor mange innvandrere skal være i et område. Det mener jeg å gjøre både de flyktningene som kommer, en bjørntjeneste, men jeg mener at man heller ikke tar på alvor at vi har store områder, i særlig de store byene, hvor det er utfordringer knyttet til trangboddhet. Ok, vi vet hva det handler om. Kort til slutt, Vågslid. Levekårsutfordringene vi blant annet ser i Oslo og andre storbyer, de er store. Og det mener jeg det er fullt mulig å ta tak i, uten nå i den ekstraordinære situasjonen med ei, å lage for stivbeinte krav overfor kommunene. Det ville være slik hvis vi skulle følge resonemanget til Høyre, at hvis vi satte det som et krav, så kunne vi da risikere at flere kommuner ikke var med på bosettinga. Det mener jeg vi som land ikke har råd til. Ok, Lene Vågslid, stortingsrepresentant fra Arbeiderpartiet, Marion Lønseth fra Høyre. Takk skal dere ha, og det blir mer Høyre og Arbeiderpartiet.